dagen, så nå har vi stått opp, og vi spiser frokost. Dette her på en måte min andre frokost, fordi jeg spiste opp to brødskiver. Og så spiste jeg yoghurt med granola og bær, og det overraskende veldig, veldig godt. Eller ikke overraskende, altså dette var veldig, veldig godt, fordi det egentlig ikke så godt hjemme i Norge, holdt jeg på å si. Spiser ikke det her så ofte hjemme. Martine sitter og spiser beef jerky. Ja, det forskjell på folk da, selv om vi related, men sånn det. Som jeg sa i forrige vlog, så i dag så skal vi bare chille og sånn, vi har bare singe. Vi skal prøve å ikke shoppe noen ting. Ja. Yeah. Og så skal vi nok inn til, skal vi inn til noe hjemme på kvelden? Ja, kan vi gå til det. Eller noe sånt i hvert fall, så vi skal bade og sånn i dag. Det tar jo ikke. Har du ikke blitt vant til det her enda? Det her er tredje dagen. Eller fjerde. Egentlig så er det på en måte tredje, men jeg sier fjerde fordi vi kom på en måte på det jeg kalte for dagen. Så ja, nå skal vi bare spise sånn, og så vet jeg, kanskje jeg sover, jeg vet ikke. Så ja. Ja. Det er ikke så gøy. Hallo folkens, så nå er vi ved bassenget, og vannet er varmt og deilig, og nå skal vi bare bade og sånn, og chille litt, og sånn, og sånn. Så ja, bassenget, pool area, ser ganske bra ut. Sånn litt boblebad der med noen greier, så det ser bra ut på det. Ja. Ja, ja. Hallo, så nå har vi vært og bade og alt sånn, og så har vi dusjet sammen og fikset oss litt og sånn, og så skal vi... Hvor skal vi? Hvor er det vi skal? Jeg vet ikke helt, Julia. Ja, vi vet ikke helt. Vi skal... Jo, vi skal først på Aventura Mall på Urban Outfitters og se om vi finner en sånn ting til Marius. Og så skal vi inn til Miami, tror jeg, og spise på Hard Rock. Så so that's currently what's happening. Jeg har det kjedeligste outfitet på meg noensinne. Jeg har på meg en sort t-skjorte, en sort bukse og en sort hatt. Og så rør leppestift av bare sånn. Hvorfor ikke? Så ja, that's currently what's happening. Hallo, så nå sitter vi i bilen på vei til Aventura Mall. Og vi skal i hvert fall innom Urban Outfitters. Vi kommer sikkert til å gå innom noen andre butikker. Helt sikkert. Nei, vi skal bare innom en butikk. En butikk i uken. Og så skal vi mest sannsynlig, tror jeg, og spise på Hard Rock etterpå. I Bayside. I Bayside, eller på i Bayside, eller på Bayside? I Bayside. I Bayside. Ok, og det er veldig varmt innom bilen. Ja. Hallo, nå er vi på Aventura Mall, og vi har kjøpt Starbucks. Vet ikke om det har vært hit, men det dropper veldig. Og nå er vi på vei til Sephora. Så det er det som skjer nå. Så ja, det er litt folk her inne. Alle sier det på meg, men det er ikke så hva jeg sier. Så jeg bryr meg ikke, så det er jo fint da. Hallo folkens, nå er vi på The Cheesecake Factory, hvis du hører meg i det hele tatt. Jeg har fått den største milkshaken noensinne. Det er veldig varmt, for jeg har gått rundt meg selv. Jeg må si, for å prøve å finne det stedet her, så de andre satt her, og jeg kan ikke gjøre seg noe veldig på gangen her. Det er jo rødt. Nå er det på det største sunnet. Hæ? Den var så rundt. Vi prøver å ikke shoppe noen ting. Yeah. Nå er vi ferdig på Aventura Mall. Vi var her i ganske mange timer. Jeg kjøpte litt på Sephora. Jeg kjøpte Naked Basics 2, som jeg ble veldig glad med. Og Too Faced sitt berømte Chocolate Slide solbue, eller hva man kaller det. Og jeg lette etter en sånn Kylie Jenner-aktig farge til å ha på leppene, og da fant eller jeg fikk hjelp til å finne. Den her, det er en sånn litt crayon-ting fra Buxom. Jeg har aldri gjort det merke før. Men den var ekstremt fin. Og så har jeg bare kjøpt denne skjorte på Cotton og vannflasker. Kjøpt vannflasker. Fordi jeg har sett dem på Tumblr, og jeg visste at de hadde de der. Og så er det sånn, pengene går til veldedighet. Og så tenkte jeg, å, jeg vil ha vannflasker på skolen, men de her var kule. Så jeg kjøpte den her i rosa, og en gul og en lilla. Så ja, da jeg kommer til å drikke opp vannet her, så det ikke veier så mye når jeg skal hjem. Og nå er vi på vei til Lincoln Road. Ikke sant?
Lincoln Road, og der skal vi, vet jeg ikke. På Urban Outfitters, fordi vi skal finne klokke til Marius, altså fetterne. Altså bror til Martina. Altså barna som tar denne klokken. Og her var det veldig kult forresten. Masse sånne svære hoteller og sånt. Skyscrapers. Må liksom bare filme sånn rett opp i ansiktet. Ja. Sunny. Ja, nå tror jeg vi på rett vei, faktisk. Det ikke det? Er det ikke rett ned her? Jeg hadde aldri klart å overkjøre med samme planen. Ikke si det på film. YouTube. Hun sitter ved siden av en klare. Jeg skal linke til en YouTube-video, så står det på og... Ja. Julia, nå må vi se. Nå kjører vi snart forbi... Nå følger vi meg nå. Åh, hva da? Vlogge, denne vloggen er dagens vlogg skal Donald høre. Donald Trump, hotellet hans i Donald Miami. Trump. Han er rik. Helt rik. Han er rik. Kommer han for deg. Ja, søren, ass. Er det ikke sånn her unge jenter dritt seg med gamle menn da, for å få masse penger? Ja. Min fremtidsplan. Tester du? Ja, sånn at når de dør så får jeg arven. Yes! Julia. Hæ, er det kameler? Åja, jeg trodde det bare er hoved. Jeg tenkte bare, what the fuck, er det ikke kommer der? Det er Sahara, ja. Jeg tror det er et hotell. Jeg tenkte bare, what the fuck. Ja, se der, ja. Sahara, men ikke Sahara. Hva var det du sa? Sahara. Nei, Safara, sa jeg. Safara. Jeg tenkte, når du sa kameler, jeg bare går kameler. Og hvis du ser oppå der, så vokser det palmer oppå den svære... Seriously, det vokser liksom, ja. På toppen av... Oi. Ah. Der er det en palme. Det vokser en palme oppå verandaen der. Langt, langt oppe. Akkurat der. Det er sikkert 20. etasje. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 12. Åh, så fint. 18 etasje. Var så fint med sånn sola i bakgrunnen som, eller det? Ser idyllisk ut. Her er det ikke at alt er kø. We can bring it on the floor. Never dance like this before. We don't talk about it. Dancing on to the boogie all night long. Stoned in paradise. I want you by my side, so I don't ever feel alone. They've always been so kind, and now they brought you away from me. I hope they didn't catch your mind. Your heart is too strong anyway. We need to bring back the time that they have stolen from us. I want you, we can bring it on the floor. Never dance like this before. Don't talk about it, dancing on to the boogie all night long. Stoned in paradise. Hallo, så akkurat nå vi inne i en veldig, veldig kul bootshoppe, og nå går vi ut på Huslinken Road igjen. Det masse, masse, masse kule butikker, og I am just loving it. Thank you. Nå får vi dø, ja. Hallo, så nå har vi sett oss å spise, og maten er ekstremt god. Vi sitter på... Lincoln Road. Ja, på Lincoln Road, på en sånn som heter 920 grill. Og det, her er det veldig, veldig god mat. Eneste grunn av det var litt sånn at man, når man bestiller retter, så bestiller man på en måte én rett kjøtt på en måte. Og så må man da bestille chips, så man bestiller grønnsaker på siden, så alt på en måte koster sånn hver for seg. Men det får gå, fordi maten var veldig god. Hæ? Han sa ikke at både rettene var delt når vi kom, da, men vi gjør det for å selge. Og jeg spiste biff. Alle spiste biff, utenfor at det var litt chili. Ja, vi filmet det. Så ja. Og så nå er vi ferdig på Lincoln Road. Og vi spiste, og så var vi bare inn.
butikker og litt sånn. Og vi var blant annet med Urban Outfitters, som jeg sa. Og der tok jeg Martine med sånne søte fotobutbilder. Og så kjøpte jeg en til bok, som jeg hovedsakelig skulle kjøpe første gangen, når jeg kjøpte en annen bok. Og da kjøpte jeg Not That Kind of Girl av Lena Dunham, som jeg har gledet meg veldig, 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 veldig mye til å lese. Og så var vi inne i den søteste bokkjappa, Books and Books, som på en måte var en sånn bokkafé-ish. Du kunne liksom bestille mat og drikke der, og så gikk du lenger og lenger inn. Da var det masse, masse, masse bøker og motmagasiner og sånn, eller sånn art, sånn kunst og sånn. Det var veldig, veldig, veldig mye kult. Så var det sånne klipper vi sa. Så nå er jeg veldig trøtt, jeg er veldig sliten. Og maten var god, liksom. Så nå er vi på vei tilbake til hotellet, og så da skal vi nok legge oss når vi kommer tilbake dit. Og i morgen vet jeg ikke helt hva vi gjør. Uten noen forslag. Ingen. Nei, ingen sårer. Alle er litt kjipt. Miami Beach. Miami Beach, kanskje. Vi har ikke sett så mye her nå.